Observante farmenseere la merke til en klam rygg og høylytt fnising da turtelduene Simon og Tonje inntok storbondehuset forrige uke. Ja, så vi måtte ta oss en prat med denne ubestridte farmenflørten. God morgen. God morgen. Det er jo klart at det er jo ikke et helt heldig bilde for vår del, det at vi på en måte lister oss opp av storbondesenga. Det skriker jo sånn, de har hatt seg i storbondesenga. Jeg pilte ut, ja, du sprang ut. Og da hørte jeg bak meg, det her gidder jeg faen ikke. Jeg skjønte ingenting, og så ser jeg bare driver og begynner å zoome inn på meg. Åh, nei, det her blir for dumt. Jeg la faktisk ikke merke til at jeg var svett på ryggen før jeg fikk masse melding om at dæven hvor du svetter på ryggen, Sivo. Hva du har gjort for dere? Herregud. Må jeg lov å svette på ryggen, er ikke det? Det var varmt. Det var veldig varmt. Men de har jo klippet det litt lurt, da. De har jo klippet det som om at dette er første natta. Første natta i storbondehuset var helt amazing. Jeg trives, for å si det sånn. Ja, det ser jo helt sånn krise ut for min del. Men det var jo ikke første natta. Dette var jo typ siste. Hva tenkte du om du så det på TV? Det tenkte jeg. Hun var veldig fløy over å våkne opp i samme seng som meg. Jeg synes dere sov i samme seng. Vi... sånn halvveis. Jeg fikk jo lov å gå og legge på den lammen litt sånn midt på natta, kanskje. Da. Tidlig morgen. Veldig generøst, det må jeg si. Altså.